Anders tar bussen til jobb, fordi det gir han ekstra tid til å hvile, lese eller høre på musikk. Han har jo egen sjåfør. Har du tenkt på alt som skal til for at vi kommer oss frem? Om flere tok bussen eller syklet, hadde alle spart tid, penger og miljø. Anders benytter seg av Puls, busstilbudet som tar deg til Grorum og Kalnes. Det passer også for deg som pendler med tog eller reiser lokalt i byene.